Velkommen til min første serie. Det blir koselig. Det blir spennende. Kjempespennende. Spennende. Spennende, ass. Og der har vi hovedpersonen vår, Indiana Jones. South Africa, 1946. Jeg skal passe på å ikke snakke under der da. Skal jeg stille? Vi prøver hvertfall. Aha, bytter den ut med en sandpose. Eller det var i hvert fall det han gjorde i filmen. Jeg er ikke helt sikker på hva det der skal være, men det skal være dems versjon av en sandpose. X-Wings! Right in the bell! Sånn ja, nå er vi endelig på V-Kaching. Fire! Ah, takk! Jeg er så glad! Hallo, Weber! Woohoo! Oh
Nei, men hei sånn du, og velkommen til Mathias spiller Pirates of the Caribbean. Ja, jeg er veldig glad i Pirates of the Caribbean, allermest glad i toeren egentlig. Mer om det kan jeg ikke snakke om, mer enn det kan jeg ikke si akkurat nå når det gjelder film nummer 2, fordi at vi er... Jeg har ikke kommet så langt i serien enda. Vi har så vidt begynt bare. Men så ja, la oss begynne. Og ja, jeg har en slått feil her allerede. Så, men den sletter jeg fordi det var feil. Helt, fordi det skjedde litt glitches og sånn. Så den overbrighter vi og sånn. Så ja. Mhm. Jeg håper dette går denne gangen da, uten glitches og sånn, for at det var morsomt å se på, men det var ikke gøy at det skulle skje, liksom. Alle kjenner vel til begynnelsen på Pirates of the Caribbean, tenker jeg. Men hvis dere ikke hadde kjent til den, hva hadde dere gjort her, egentlig? Lurer jeg på. Det lurer jeg veldig på egentlig. Hva er det dere gjør her når dere gjør her? Når dere kommer og ser på... Ja. Ok, jeg tror jeg skal være stille her, fordi at dette her trenger jeg å se på med stillhet. Oi. Jeg får prøve å slå ned litt på musikklyden i redigeringen, tror jeg, for dette kan bli litt bedre høyt. Men jeg eier ikke musikken som jeg brukte i spillet, sånn generelt. Jeg kommer nok til å eie... Jeg er jo ikke noe musikken jeg bruker i det hele tatt. Den musikken som dere hører nå, det er Disney. Yes. Så... Jeg tar ikke... claim på noe av den musikken. Så kommer jeg her. Det er kanskje litt farlig å spille dette her da, hvis denne videoen blir copyright-taken down-greier, så kan jeg ikke spille dette spillet allikevel da. Det er faktisk veldig synd da, hvis det skjer. Jeg håper dere skjønner historien, fordi at jeg greier ikke å forklare det. Det er så lenge siden fireren, siden... Men aller først er det kommet til at dere burde jo ha visst sisori for deg nesten. Og vet du hva? Det er faktisk fire filmer med en femte på vei nå. Hva er det sånn? De gjør filmeren nå. Ish. Så kommer den ut i... Jeg tror det er 2017, og den ble laget, og den ble regissert av de norske, de som har laget den der Kon-Tiki-filmen. Jeg tror det var Joakim Rønning og Espen Sandberg. Jeg er ikke helt 100% sikker. Ja, det er sånn, men nå kan jeg forklare en liten ting. Det som er greie pøslet her, er at vi... Vi må bruke eslet til å dra dem, men først, så må vi bygge opp her. Ja da, bygge det her. Det er jo det Lego handler om, å bygge, rett og slett. Det tror jeg nok det dere alle vet om, så jeg... Og dere bytter karakterer og sånn. Men vi har hatt 4 sesonger med Lego på kanalen, så... Hvis dere ikke er nye, så burde dere visst det, egentlig. Skal vi se. Han her kan fikse ting, det ser dere allerede. Så...
For eksempel, hva er det han heter? Det var Will, og det er Mr. Brown. Mr. Brown, ikke Doc Brown. Hun fra Back to the Future, da. Men fortsatt Mr. Brown. Og så, nå kommer eselet inn, tror jeg. Så hvis vi bare rir på eselet, og så bruker en type K nå. Hold inne K. Sånn. Der, vet du. Nice. For da får vi ild der. Og da er det grisverd. Så vi gjør sånn med, og så bare, ja. Og der kommer Jack Sparrow. Da får vi en første fight. Og ja, jeg skal snakke om min mening om den aller første Pirates of Caribbean-filmen. Jeg ville bare at vi skal komme til den første fighten som skjer nå. Så vi faktisk kan ha noe spennende å se på. Let's fight! Ta den, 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 den. Men ja, det første Pirates of Caribbean-filmen er nok, det er vel en av mine favoritt sånn piratfilmer, kan man si. Jeg har ikke sett den piratmeste da. Jeg har den på DVD, liksom. Her på Mathias spiller så har vi personer som faktisk kjøper filmene de ser på, ikke piratkopierer og sånn. Og det er faktisk ikke tull, jeg ordner meg aldri sånne piratkopier egentlig. Jeg har aldri vært interessert i det i det hele tatt, egentlig. Eller sånn. Ja, jeg gjør kanskje noe ulovlig streaming. Jeg gjør kanskje noe av det som jeg sa der, som dere kanskje ikke hørte. Men that's beside the point. And the point is that I've seen this movie. At jeg setter denne filmen her i lovlig sense of terms. Og det er faktisk en ganske bra film. Ikke den beste i serien i min mening. Den beste i serien i mange andres mening derimot da. Nei, da. Jeg var ikke klar, mann. Pirat. Det er en veldig spennende film. Jeg elsker de to. Hvordan det er. Oi, følger ikke med. Nei, der bommet jeg litt. Ok. Sånn. Upps. Sånn. Hvorfor kan jeg ikke hoppe? Jeg synes det er litt undervendig at jeg må gå helt hit for... Dette er ikke den mest spennende kampen, kanskje. Men ja, det er den aller første kampen i filmen også, for så vidt da. Det er jo en gøy, et spennende event, kan man si da, for så vidt. Jeg så den første gang, så var jeg veldig glad i den. Nå er jeg jo enda mer glad i den, for nå forstår jeg mye av tingene med det. Og jeg synes det er en skikkelig gjennomført film. Oppbyggingen er veldig bra. Ja, det er bra musikk. Får høre musikken nå, faktisk. By the way, igjen, jeg har ikke rettighetene til den musikken. Så, YouTube. Sorry, altså, hvis dere hører det, men jeg får ikke ta til lavere heller. Det er det som er problemet. Eller altså, det er liksom sånn, ingen lyd, eller lyd, på veldig lavt volum, liksom. Det er valget jeg har, for liksom, enten 1 av 10, eller ingen av 10, på lyden. That's the choice I have. Oi, jeg har ikke satt på klokka, jeg. Jøss, nei, det kan ikke ha vært så lei. Ingen akkurat da. Vi får sette den på nå da. Ja, han har et kompass som kan guide Will Turner. Hør til, der var det Will. Ja.
Men ja, en ting som jeg vil si, dette går bedre enn sist gang, egentlig, fordi at det har faktisk, det har ikke vært noe...